I denne filmen skal jeg gå gjennom hvordan vi kan bruke iMovie som et verktøy når vi lager digitale fortellinger. Da starter jeg med å åpne iMovie-appen og velge Start et nytt prosjekt. Her ønsker jeg å opprette en film, og jeg markerer de bildene som jeg ønsker å ha med i filmen og trykker Opprett film. Hvis jeg senere finner ut at det er flere bilder jeg ønsker å legge til, så kan jeg trykke på pluss oppe til høyre, og da får jeg mulighet til å velge flere bilder eller andre medier. Når jeg er inne på filmen min nå, så ser vi at jeg har fått en dreieboklinje nede, hvor bildene jeg valgte har blitt satt opp. Hvis jeg ønsker å velge rekkefølge, så kan jeg markere et bilde, og så trekke det bildet bort til den plasseringen jeg ønsker. Når jeg spiller gjennom filmen nå, så ser vi at hvert bilde har en bestemt varighet, og så kommer det en overgang før det neste bildet vises. Dette kan jeg endre på. Først så ønsker jeg å få dette bildet til å vare litt lengre enn det er. Da markerer jeg det. Vi ser at det får gule markeringer på kanten. Da kan jeg trekke i disse sidebarrene for å endre varigheten på bildet. Når jeg markerer et bilde, så har jeg i tillegg mulighet til å endre på hvordan bildet oppfører seg. Når jeg trykker på handlinger på menyen nederst, så ser vi at det kommer opp noen ikoner på bildet. Nå er det aktivert det som kalles for en Ken Burns-effekt. Det er den effekten som gjør at bildet beveger seg mens det vises. På det første bildet så ønsker jeg å deaktivere den, mens på det neste bildet så ønsker jeg å styre hvordan denne skal ha. Så først så bestemmer jeg hvordan vi starter opp. Da starter jeg opp med å zoome inn på hodet til denne bia. Og så ønsker jeg å avslutte med at jeg viser hele bildet. Når jeg går tilbake litt nå, så vil jeg se hvordan det ser ut. Så her ser vi at det zoomer gradvis ut. I tillegg til å endre på bildene, så kan jeg også endre overgangen mellom bildene. Da trykker jeg på symbolet som er mellom hvert bilde, og så velger jeg type overgang i menyen nede, og jeg kan også velge varighet. Så her ønsker jeg å bruke den som heter Gli. Det får jeg se her. Da ser vi at jeg først får den Ken Burns-effekten, og så glir det nye bildet inn over det gamle bildet. Jeg ønsker i tillegg å ha den første siden som et titelbilde. Da skal jeg få satt opp en tekst, sånn at jeg introduserer filmen min på den første. Når jeg har markert det første bildet, så ser jeg nederst at jeg kan trykke på titler. Her kommer det mange ulike forslag. Jeg har lyst på den som heter kromatisk. Da velger jeg den. Trykker rediger, og så skriver jeg inn den teksten jeg vil ha. Da kan jeg gå til start her, så får jeg se hvordan denne titlen kommer inn. Når jeg har justert varigheten på bildene, satt inn et titelbilde, gjort overgangene sånn som jeg ønsker, og tenker at nå begynner jeg å bli klar for prosjektet mitt, så kan jeg gå opp på tannhjul og gjøre endringer der også. Det går også an å gjøre underveis. Jeg kan for eksempel velge ulike filter. Det kan jeg velge for hvert enkelt bilde eller for hele prosjektet. Ved å velge temaer så får jeg en sånn ferdig maler med oppsett for hvordan filmen min vil bli, og jeg kan også velge å sette på et lydspor som passer til dette temaet. Vi skal være litt forsiktige med lydspor, sånn at det ikke blir vanskelig å høre talen, så det må dere se litt hva som passer. Når jeg er ferdig og har gjort alt sånn som jeg vil ha, satt inn bildene, redigert bildene, tilpasset maler og satt på titler og alt dette, så kan jeg gjøre opptak av filmen. Da er det lurt å ta noen runder med øving først, før man gjør opptaket. Bare for å justere varigheten på bildene, så det passer til den teksten dere ønsker å lese inn. Vi ser at når jeg har oppsettet sånn som det er nå, så får jeg en mikrofon oppe på venstre side, sånn på, omtrent midt på skjermen på venstre side. Når jeg trykker på den, så ser jeg at det beveger seg når jeg snakker. Så for å ta et lydopptak til denne filmen, så trykker jeg bare på ta opp.
Det kan jeg ikke gjøre nå siden jeg allerede holder på med et skjermopptak. Men ellers er det bare å trykke ta opp og så snakke inn fortellerstemmen. Når alt er ferdig og har blitt sånn som du ønsker, så trykker du på ferdig opp i venstre hjørne. Da kommer vi til den oversiktssiden over filmen. Vi ser at vi kan trykke rediger for å gå inn og redigere videre. Jeg kan også trykke på avspill for å se gjennom filmen på del og på søppelbøtte hvis jeg ønsker å slette. Så når jeg trykker på del nå, så kan jeg arkivere videoen, altså lagre den. Jeg kan også dele den. Og ved å gå her og velge å dele på OneDrive, så får jeg lagre den sånn at jeg har tilgang til den når jeg skal laste den opp på Canvas. Så jeg håper dette var til nytte. Lykke til med prosjektet.